Da tenker du at dette er anledningen til å Ja. dele. Da ønsker jeg deg velkommen til medarbeidersamtalen, Nikolai. Hva vil du si er de sterkeste sidene dine som du har gått med i jobben? Det er veldig godt å lytte til sjefen min. Men føler du at det å være digitaliseringsminister, det å ha ansvar for bærekraftsmålene og ikke minst å være finanspolitisk talsmann, gir det noe pluss når du nå skal jobbe med energi- og miljøsakene? Ja, det føler jeg virkelig, fordi alle disse områdene henger jo sammen. Hva vil du si at er dine gode sider som kommer med deg til å ta med deg? Mine gode sider, det er at jeg lytter til sjefen og tar imot instruksjoner. Altså, du har levert den replikken allerede. Flere apper ikke nødvendig å levere noen. Ja, men jeg tenker at det er både en god og en dårlig side. Nei, altså, jeg tenker at det å ha evne til å se ting i sammenheng er veldig viktig. Hva vil du si dine dårlige sider? Hva synes du mine dårlige sider er? Jeg skal komme tilbake til det. Ja. Men du har ikke noe du selv erkjenner og tenker over. Jeg er ikke så god på fyldige og rosende tilbakemeldinger til mine medarbeidere. Når jeg skriver OK, så betyr det kjempebra. Har du gjort noe i livet ditt som liksom er greit å få luftet ut? Da tenker du at dette er anledningen til å dele. Nei, altså jeg har jo en mappe på de ulike gruppene, samlet og sortert og sånn. Din mappe er full av sånne blad bak. Det betyr at jeg kanskje er dårligere til å dele enn det mange andre er. Hva mener du er det viktigste vi folk kan gjøre for å bidra til bedre miljø? Jeg tror alle kan gjøre litt. Ingen kan gjøre alt, men det er de små... Det er lekkert, den kan du... Ja, ja. Men det står seg det, fortsatt. Ja. Er du god på å kjønnsortere? Jeg kunne sikkert vært bedre på det. Nå skal teposen her. Teposen skal i matavfallet. Det er riktig. Vet du hvor på kuen du kommer ut med smetter? Jeg tipper deg bak. Det er feil. Det er foran. Hvor kuen raper mer. Ja. Det er derfor det er så viktig å holde frem kyr som raper mindre. For å bedre fordøyelsessystemet. Det er visst nok en strategi i landbruket. Nettopp. Ja. Hva er det mest interessante i denne jobben? Det mest interessante er jo at vi jobber med fremtiden. Hvis vi spiller kortene våre riktig, så blir ikke dette slutten på noe godt. Det blir starten på noe bedre. Det er godt å høre. Det som ikke er godt å høre er at jeg hører rykter om at du egentlig har en veldig dårlig musikksmak. At du hører mest tics. Det er et resultat av at jeg har tre barn, men tics er ikke selvvalgt. Selv om tics kan være underholdende det også. Hvem vil du gå på konsert med? Kanskje den største konsertopplevelsen min var i 1992. Det var med Guns N' Roses, og de var i Norge. Så det var en liten heavy rocker i deg i... Ja, ja, på, definitivt. Så det er en viktig sånn sjekkpunkt til slutt. Spiller du noen mobilspill? 2048. Spør det hos en del i vår gruppe, skjønner jeg. Ja, men jeg prøver å slette dem gjennom mellomrom. Men har du rundet det? Altså, jeg har klart 2048, ja. Ja, ja. Takk skal du ha.